kan ikke du fortelle kort litt grann om hvem Anne-Len er? Ja, det en dame på 50 år som har jobbet i forretning og drevet forretning. Og så møtte jeg rett og slett veggen og havnet, holdt på å si, på NAV. Og så var jeg hos saksbehandleren min etter å ha gått noen kurs gjennom NAV. Så var jeg hos saksbehandleren min, og hun spurte. Jeg sa jeg måtte ha noe å gjøre. Jeg kunne ikke bare gå hjemme, og det er ikke bra. Så anbefalte hun, eller spurte om hun hadde lyst til å begynne på Unikum. Og så tenkte jeg, ja, det kan jo være interessant. Og hadde da vært på Unikum i 2-3 måneder. Så fikk vi da et spørsmål om vi hadde lyst til å være med på film og teatergreier. I begynnelsen så var jeg veldig usikker, men så pratet jeg senere med en som hadde allerede startet opp med denne filmen, og jeg syntes det var så gøy, og tenkte at dette må jeg også bare være med på. Og det har jeg jo ikke angret på. Hvem jeg er? Jeg er jo en fyr som en gang i min ungdom har vært på, i denne sammenheng, vært på Romerik Folkehøyskole og på musikkteaterlinjen, og det her dette stykket er egentlig er født. I tillegg til det så er jeg jo utdannet innenfor ernæring, men det har jeg holdt med på en stund nå. Kan ikke du fortelle litt om, for det din idé, dette stykket Exit, kan du fortelle litt om hva er det som skjer i dette stykket? Jo, men jeg, for det første vil jeg si at det er jo ikke bare min idé, det blir laget av en gruppe, men det som skjer er jo at vi prøver ut litt hvordan det liksom er på andre siden av etter begravelsen, og hvordan, hvor menneskene går videre. Og vi fantaserer litt grann rundt det da. Og ja, det er vel hovedgrunnen. Og så tar vi med oss veldig mye av det som skjer i livet ellers, om dårlig kommunikasjon og folk som ikke snakker forbi hverandre, og alt det rare som vi kan observere i grunn hvor som helst. Jeg lærte veldig mye, ja, om meg selv. Kan du gi noen eksempler? Eksempel er å ta ansvar, og være i rollen, og gjøre lekser, rett og slett, være i rollen, spille en annen enn seg selv. Det er veldig mye å si. Hvis du tenker tilbake nå når du, i forhold til når du startet, hadde du trodd at du gjør det du gjør i dag da? Nei. Hvorfor ikke? Fordi jeg var ganske genert, og som sagt, ikke sant? Jeg har aldri pratet foran så mange mennesker, eller fortalt om mitt liv, eller opptredd eller foran så mange mennesker. Jeg trodde ikke jeg skulle klare det. Kjære publikum, det er fredag den 18. februari, anno domine 2011. Se! Solen seg sakte hever, belyser, mine dikter lever. Fruen står opp, som en blomstrende rosenknopp. Som en blomstrende rosenknopp. Som en blomstrende rosenknopp. Som en blomstrende rosenknopp. Hvor er jeg? Hva er dette her? Jeg heter Arild Ruud. Jeg er født 3. juli 1973.
Jeg var syk. Min elskede Henriette satt ved sengen. Men hvor er hun? Jeg ante ikke hva som ventet meg før jeg... Hei. Prins Simon, født 1757. Død. Død? Ari, det er plass her å sitte hos meg. Vil du komme og sitte her? Spille teater. Som handler om hva? Hva det handler om? det handler om et dødsrike som jeg kommer inn i. Hva skjer med din rollekarakter da? Nei, altså jeg ligger i koma og kommer inn der og møter en gjeng med døde mennesker som har vært der i mange, eller i hvert fall i 1000 år. Og kommer inn og avbryter rutinene deres. Så, ja. Det er vel det som skjer. Det kommer. Ja, det er bare... Nei, men jeg husker egentlig hva jeg skal si, og sånn, jeg legger på litt grønn med strømdelene. Men husk galskapen nå, sånn. Ja! Om håret ramler litt av, eller ikke, det gjør ikke noe det. Ja, ja. Det spruter. Ja, ikke sant? Det skjedde der, klø deg i hudet av, Philip. En sånn... Løft av hatten og klø skikkelig. Ja. Ja, ja, det. Han er gal! Okay. Riktig gal! Elonora, under sangen, fuglen, du som heter liten fugl, så kan du godt dirigere de andre. Ja, ja, ja. Sånn, du er dirigenten, du. Ja, ja, ja. Samme er du også når han der baronen setter i gang til dansen. Kan du også henge med på baronen og danse? Ja, ja. Og hun trenger ikke bare det, hun kan jo bare gjøre sånn her. Og, ja, ja, det er fuglene som går. Gjør det, så minner det meg om en gang. Jeg var 6 år gammel, jeg gikk i dyreparken i København. Og så på apekatten, og så sto det en sånn skimpanse, helt sånn, helt borte med gitter.
Det var sånne gitter ned med åpning imellom, så sto det en dame, en rød dame i sånn, med gul kjole og stod og pekte på en annen katt hele tiden. Og lo så voldsomt med han og pekte på de andre. Men så, men så. Vet du hva han gjorde for noe til slutt? Så skjeit den, og så kastet han. Så hun fikk det midt i pelsen. Og så sånn. Hvem ble nå? Hvem ble nå? Hvis det skjer, så er det vel på tide at vi avrunder. Ja, du var veldig flink.